sikkerhetsmessige grunner ber vi alle passasjerer om ikke å sette fra seg bagasje eller personlige eiendeler uten oppsyn. Etter at bagasje vil bli fjernet av myndighetene og hand til Interfjord. Etter at bagasje skal ikke røres. Ta kontakt med informasjon eller annet personal. This is a security announcement. For security reasons, please keep your baggage and other personal items with you at all times. Unattended baggage will be removed and may be destroyed. Any unattended baggage observed in the terminal building should not be touched. This should be reported to any information desk or any official. Siste opprop for å utgjøre 3 øre til Oslo. Resterende passasjerer på neste plass.